Så da var det på tide å finne forventning og varians for x og y. Og la oss da starte med forventning. Og la oss starte med x. Så vi utsetter forventningsverdien for x. Det er jo bare en annen måte å skrive det her på. Og det regner vi ut ved å summere alle verdiene som x kan ta. Altså lille x. Det er jo da de tallene her. 0, 1, 2, 3. Og så multipliserer vi det med sannsynligheten for at variabelen tar den verdien. I første omgang så vil jo det si at vi multipliserer 0 med 2084 deler, som bare blir 0. Så det er jo kanskje litt logisk at vi hopper over det, for det gir jo oss ingenting i utregninga. Så vi hopper heller rett på 1. Så vi får 1 ganger 4584 deler. Det er 4584 deler. Neste blir 2 ganger 1884 deler, som blir 3684 deler. Håper du husker brøkregning. Når du ganger et helt tall med en brøk, så ganger du bare tallet inn i teller. Og her er det 3 ganger 1,84 del, som blir 3,84 deler. Så vi summerer opp det her. 45 pluss 36, det blir 70 pluss 11, som er 81. 81 pluss 3, 84. Så vi får 84,84 deler, som er 1. Veldig enkelt og greit. Da kan vi ta forventninga til y. Så forventninga til y. Vi kan lage den litt lenger, og enda styggere. Det er jo det samme som det her, og da summerer vi opp alle verdiene som y kan ta, multiplisert med sannsynligheten for at variabelen tar den verdien. Igjen hopper vi over 0, av samme grunn som jeg nevnte i stad. Så 1 ganger 4084 deler, det er 4084 deler. Pluss 2 ganger 3084 deler, det blir 60. 84 deler. Det er 60 forresten, ikke 66. Det er bare en stygg null. Og så 3 ganger 4, 84 deler, som blir 12, 84 deler. Så 40 pluss 60, det er 100. Og det pluss 12 blir 112. Så vi får 112, 84, 84 deler. Så vi kunne ha skrevet det her som et helt tall 1 pluss en ny brøk, men siden vi skal regne med det her, og vi skal jo bruke det når vi skal regne ut variansen, så det er like greit å ha det som én brøk i stedet for å drive og blande hele tall og brøk.